ikke kom tilbake etter endt permisjon. Advokaten til Vikanes, John Christian Elden, vil ikke si om han har snakket med 30-åringen. Som 22-åring ble Varg Vikernes dømt for drapet på sin musikerkollega Øystein Aarseth. Han ble også funnet skyldig i tre kirkebranner, blant annet Åsane kirke julaften 1992. Dommen på 21 år har Vikernes sonet i flere fengsel, store deler av tida i lukka soning. Men i høst fikk Vikernes åpen soning her i Berg fengsel ved Tønsberg. Han har hatt permisjonsordninger i rundt ett år og holdt alle avtaler inntil i går. Det er Jon Christian Elden som er Vikernes sin advokat. Har du snakket med ham? Det har jeg ingen kommentarer til. Men Elden sier at Vikernes lenge har vært frustrert og bekymret for hva som venter han når straffa er sonet. En rimelig klar oppfatning av at dette er en frustrasjonsterskel, altså noe som har gått noe over tid, og hvor det var en dråpe som fikk bedre til å flyte over her. Blant annet en oppslag i lokalpressen der han nå soner, hvor han hele tiden blir minnet på at han er ikke og skal ikke være en normal person. Han skal ikke være en som skal få lov til å gjøre opp for seg og komme ut i samfunnet. Han må hele tiden leve med at han er dømt for da over 10 år siden. Vikernes har 2 år igjen å sone av dommen han ble idømt i 1994. Nå risikerer han ikke lenger få åpen soning, og i verste fall kan Vikernes også få forlenget fengselsstraffa. Politiet i Vestfold har i kveld ingen nye spor etter Varg Vikernes. Vikernes, også kjent som Greven, ble pågrepet i Oslo i natt. Rømlingen ble tatt da 2 politibiler tvang ham til å stoppe den stjålne bilen han kjørte. Like før klokken 1 i natt pågrep Oslo-politiet Varg Vikernes i en bil på E6 ved Helsfyr i Oslo. Han var etterlyst på grunn av at han ikke møtte soning. Og vi hadde opplysninger på at han tidligere i går ettermiddag, sånn i 5-tiden, så hadde han stjålet en bil, stoppet den, og vi hadde opplysninger at han brukte et håndvåpen for å stoppe den bilen. Var det en dramatisk pågripelse? Det var ingen dramatikk. Vi tilkalte flere enheter fra hele Oslo som kom hit, og han ville ikke stoppe når det ble satt på blålys, så da foretok vi en taktisk pågripelse. I 1994 ble Vikernes dømt til 21 års fengsel for drapet på musikerkollega Øystein Aarseth og for 3 kirkebranner. Vikernes soner en såkalt åpen soning her ved Berg fengsel i Tønsberg. Han hadde fått permisjon, men kom ikke tilbake som avtalt lørdag ved midnatt. Med pistol truet Greven en familie i Buskerud til å gi fra seg bilen i går ettermiddag. I natt ble han tapt. Flukten ble kortvarig.